Tusen, tusen takk skal du ha. Veldig interessant foredrag. Jeg tenker at vi går videre. Kommer det flere spørsmål i chatten, så er det fritt fram, Line, å svare på dem. Og så skal Anne diskutere samme prosjekt, som om det kommer spørsmål i ettertid som er relevante for deg, så får du muligheten til å svare på dem. Ja. Da skal vi hoppe videre til forsker ved Fafo, Anne Kielland. Det er tjenesten og meg-studien. Og Anne skal snakke om trender i brukeropplevelser, der temaet vil være oppleving og tjenester som rehabilitering, arbeidsutprøving og barnevern. Og bli sett og forstått i de tjenesten, og om håp og optimisme i en utfordrende hverdag. Og da, Anne, ser det ut som du er på plass. Hallo, hører dere meg? Hører deg veldig godt, ser deg Så godt. bra. Så da setter jeg rett og slett. Jeg ser ikke meg selv, for jeg har da lastet opp skjerm, så jeg håper hodet mitt treffer kameravinduet og sånn. Ja, det passer veldig fint inn. Så ingen problem. Så da skal du få ordet. Takk skal du ha, Håvard. Og takk til alle dere som holdt helt til siste presentasjonen på en lang og innholdsrik konferanse. Og takk, Agnete, for at vi får lov til å være med og dele prosjektet vårt her. Agnete, du fortalte i går om nokså traumatiserende møter med systemet, og det er jo noe av det vi skal forske på og forske på i dette prosjektet. Jeg kommer mest med tall her i dag, men vi minner oss jo hele tiden om at tallene er deg, og tallene er andre mennesker. Ordentlige mennesker med ME. Og det tenker vi er viktig å holde i mente også når vi jobber statistisk, sånn som jeg gjerne gjør. Nå virker ikke piltastene, skal vi se. Der, ja. Først så skal jeg si litt om arbeidspakke 3, som også er en spørreundersøkelse. Og særlig skal jeg snakke om metodevalget vårt, som da er en metode som heter Respondent-driven sampling. Så skal jeg komme med en liten sneak peek på noen av resultatene på pasientopplevelse med tjeneste, og så skal jeg si noen ting om forekomst. Men aller først så vil jeg gjerne si at vi har hatt mye brukerkommunikasjon i dette prosjektet, og det har vi hatt stor glede av. Det har vært kjempelærerikt og veldig faglig nyttig. Og vi har prøvd å være tilgjengelige, så tilgjengelige vi kunne, på Facebook, på PM, dele spørsmål som kom opp underveis fra brukerne, og så er vi kjempeglade for at brukerne valgte å dele mye av det vi har postet på vår prosjektside videre i andre grupper som ikke vi har tilgang til. Så vi har, jeg tror nesten ikke vi kunne ha gjort hvertfall denne spørreundersøkelsen uten all den støtten av deltakeren fra deltakelsen fra bruker- og brukergrupper. Det jeg presenterer er altså arbeidspakke 3 i dette prosjektet, tjenesten og meg, og det tar utgangspunkt i noen av de kvalitative intervjuene som Line snakket om. Vi ville lære mer om forekomsten av en del av de konkrete erfaringene med offentlige tjenester som folk fortalte om i de kvalitative intervjuene. Her skal jeg snakke litt om rehabiliteringstjenester og arbeidsutprøving. Og så skulle vi lære litt mer om forekomsten av ME i Norge, utover de som har GEN-93,3-diagnose. Vi skal jo se på de som har GEN-93,3-diagnose i registerdata i arbeidspakke 1 i prosjektet, men gir nå registerdata et godt grunnlag for forekomstanslag. Vi brukte en spørreundersøkelsesmetode som heter Respondent-driven sampling, og begrunnelsen var jo altså at vi har antatt at det er vedvarende svakheter i diagnosepraksisen for denne diagnosen rundt omkring i landet. Og da er det uklart hvem det egentlig er av de ME-syke som har fått denne G93,3-diagnosen. Hvis vi forutsetter at det er svakheter i diagnosepraksis, så kan vi ikke bruke registerdata som et pålitelig anslag for forekomst. Og da har vi heller ingen utvalgsrammer som vi kunne trekke et utvalg til en representativ studie fra.
Så utfordringen vår blir hvordan vi kan få representasjon fra alle grupper med ME, enten de har fått gen 93,3 eller ikke. Hvordan får vi et representativt utvalg I en populasjon som ikke har klare utvalgsrammer? Og da har vi også valgt en metode som heter Respondent Driven Sampling, og folk ble jo veldig overrasket og sa, men I alle dager, hva dette for noen ting? Dette ser jo ut som et kjedebrev. RDS I virkeligheten et ganske sofistikert utvalgsmetode, men den ser litt barnslig ut. Den ligner på et kjedebrev, for hver enkelt deltaker skal rekruttere et gitt antall nye deltakere. Etterpå bruker vi nettverksvekter for å beregne rekrutteringssannsynligheten for deltakerne, og så bruker vi eget software, RDS Analyst, gjerne du kan bruke andre software, men vanlig bruker RDS Analyst, til å vekte og analysere data senere. Det litt sånn magi, men I RDS-undersøkelser så viser det seg helt systematisk at mønstrene I besvarelsene tenderer til å konvergere mot det vi kaller grupperepresentativitet etter et visst antall rekrutterings- eller vervingsledd. Det skal vi se litt på etterpå. Men RDS så det også vanlig at man definerer en målgruppe som større enn den gruppen man ute etter, og så avgrenser man innenfor denne gruppen I ettertid. Vi sier at vi kaster nettet vitt ut, fordi inkluderingsfeil, altså får med seg folk som ikke hørte til, det lett å håndtere, mens hvis vi ekskluderer noen allerede ved rekrutteringen, så har vi tapt dem og kan ikke få dem tilbake. Og så ettersorterer vi. Og det gjør vi. Vi fikk jo da mange som ropte opp da vi presenterte metoden og sa nå kommer jo dere til å blande ME-pasienter med alle andre utmattete igjen. Men vi har altså ettersorteringsmuligheter. Delvis så spør vi om hvilken diagnose folk har fått av lege og spesialhelsetjeneste. Og så bruker vi The Paul Symptoms Questionnaire og SF36, sine scorer, særlig da for Canada-kriteriene, for å se hvem som kvalifiserer I henhold til disse tilnærmingene. I tillegg spør vi pasienten om identitet, og hva føler du en riktig betegnelse på din utmattelsessykdom. Da svarer noen bare ME, noen svarer ME og CFS, CFS-ME, forskjellige konstellasjoner av de to. Noen svarer bare CFS, og noen identifiserer seg ikke med noen av de betegnelsene. For vi kastet altså nettet vårt vidt. Vi spurte etter personer over 14 år som hadde ME eller en annen utmattelsessykdom, og som var syke I en sånn grad at de ikke kunne jobbe eller studere fulltid. Begrensninger på denne metoden også. I likhet med nesten alle survey så har vi jo ingen mulighet for å nå folk som enslige og får syke til å fylle ut et spørreskjema uten å få hjelp. Og så har vi et problem som spesifikt for denne metoden, eller en svakhet kan du si, og det at hvis det finnes syke som ikke kjenner en eneste annen som har en utmattelsessykdom, ikke engang på sosiale medier, så vil vi ikke nå dem, for de har jo da en sannsynlighet for å bli vervet som null. Vi begynte med å sende spørreskjema til 4 personer, og de valgte vi blant de 230 som Line fortalte om, som søkte om deltakelse I de kvalitative intervjuene. Og da valgte vi igjen 4 som var mest mulig forskjellige fra hverandre. De hadde ulikt kjønn, alder, kom fra forskjellige landsdeler, En var sentral I hjemmeforeningen, en perifer, en var utmeldt, en hadde aldri vært medlem for å få litt spredning blant de vi startet med. Så fikk fire rekrutteringskoder til 4 nye deltakere, og de igjen kunne rekruttere 4 nye. Så møtte vi noen flere bekymringer som jeg har lyst til å ta. Det ene var at ikke alle som ønsket det fikk være med. For denne målgruppen vant til medlems- og brukerundersøkelser der alle som vil kan delta. Og med denne metoden så følte folk at selv om de ville delta så var de ekskludert. Men som forskere så trenger ikke vi alle. Vi trenger et utvalg som stort nok til at det vil si svarfordelingen kan stabilisere seg. Så til vi får nok til at vi ser at vi nærmer oss representativitet. Så kom det bekymringer fra syke som ikke var med I ME-foreningen,
som tenkte at nå blir ikke vi med, for ME-foreningsmedlemmene kommer sikkert bare til å rekruttere hverandre. Og da måtte vi bare holde på trua fra de erfaringene vi har fra tidligere RDS-er, at selv om ME-debatten virker polarisert I mediene, så var det vel kanskje ikke sånn at ME-foreningsmedlemmer vanlige folk ville holde ikke-medlemmer utenfor. For I RDS så har vi erfaringsmessig sett at det en tendens til at man konvergerer ut av sånne kløster og mot grupperepresentativitet etter ikke så veldig mange rekrutteringsrutter. Men vi var jo kjempespente på om den antakelsen kom til å holde I vår undersøkelse. Dette et rekrutteringstre. Her har vi begynt med en deltaker, og hun, det var en hun, fikk muligheten til å rekruttere 4 nye. De igjen har rekruttert mellom 3 og 4 nye deltakere selv, og sånn har det gått til grenene dør ut. Altså det kommer jo gjerne, ender gjerne hos folk med svake nettverk, eller som litt slappe og ikke orker å, eller slappe litt syke, litt utslitte, og ikke orker å drive med denne videreformidlingen, eller ikke kan fylle ut rett og slett av fysiske begrensninger. Så for å si det rett ut, dette et veldig godt rekrutteringstre. Det konkurrerer bra med andre RDS vi har gjort. Nå har jeg skiftet farvene på rekrutteringstreet. Den turkise farven viser de som medlemmer av ME-foreningen, og den rødlige farven viser de som ikke medlemmer. Så her ser vi at vi har begynt med en som var medlem I ME-foreningen. Hun har rekruttert 4 andre ME-foreningsmedlemmer. Men allerede I tredje leddet her har vi fått inn folk som ikke ME-foreningsmedlemmer. Og så går det litt nedover. Så det vi ser, og som vi jo var veldig glad for å se, at medlemmer og ikke medlemmer ser ut til å rekruttere hverandre frem og tilbake uten at det noe spesielt opphopning noen steder. Så vi tenker at den tilsynelatende polariseringen som finnes I media ikke reflektert blant vanlige mennesker og vanlige pasienter. Vi fikk henvendelse fra noen utenfor foreningen som var lei for at de ikke hadde fått invitasjon og tenkte at det var fordi de var blitt holdt utenfor. Men så fikk vi også vite at ME-sykehusen var I familie med helt sentrale folk I ME-foreningen, heller ikke hadde fått noen invitasjon. Og det sånn det skal være. Vi skulle ha et utvalg, vi var ikke ute etter alle. Hvis vi ser litt på fordelingen her, så skal jeg forklare dette med ekvilibrium litt bedre. Vi begynte altså med en deltaker, så var det 4 til, da var det 5, så kom det noen til, og da var det 20. Så ser du det fortsetter fram mot 350 deltakere. Og det vi ser på 350 deltakere en fordeling mellom ME-foreningsmedlemmer og ikke-medlemmer som ja, om lag, ja, det vel 2/3 medlemmer og 1/3 ikke-medlemmer. Alt som skjer etter 350 deltakere fordelt på den måten. Altså der har vi nådd en eller annen form for representativitet som fortsetter etter det punktet. En annen måte å se på dette på ved det vi kaller et konvergeringsplott. Og det vi ser her hvordan svarfordelingene går mot det vi kaller utvalgsekvilibrium etter, altså mot fra 100-200 opp mot 600 deltakere som dere ser langs x-aksen her. Her har vi et spørsmål med 4 mulige svar. Den røde linja et av svarene, den turkise et annet. Den lilla og den olivengrønne de siste svarene. Og vi ser at for de første 100 deltakerne, så svarene litt I hytt og pine. Det ikke noe spesielt mønster I svarene. Etter de neste 100, fortsatt ganske ustabil. Fram mot 300 deltakere, fortsatt ikke særlig stabil. Men hvis vi ser på alt fra 350 deltakere til 600, så ser vi at svarfordelingen helt lik. Og det utvalgsekvilibriet vi snakket om, og der regner vi med at vi har funnet en form for grupperepresentativitet. Dette spørsmålet spesifikt var et spørsmål om pasientidentitet. Spørsmålet vi stilte var, tenker du selv at en eller flere av disse benevnelsene passer for din utmattelsessykdom? Den røde linja viser de som svarte at de bare identifiserte seg med begrepet ME. Den blå linja, de som kalte seg selv for ME, MSFS, FSME, eller begge deler.
så var det noen som ikke hadde noen av disse identitetene, og noen som bare følte at de hadde CFS. Det var det spørsmålet, og det identitetsspørsmålet skal jeg komme litt tilbake til. Noen få nøkkeltall, det var altså 660 deltakere som fullførte, og det regnes som en stor RDS, den største RDS som vi har gjennomført på FAFO. Verdifordelingen på de fleste indikatorene stabiliserte seg etter mellom 300 og 400 deltakere. Hadde vi bare vært opptatt av å undersøke om pasienterfaringen med tjenester kunne stoppet der. Men vi skulle, jo mer vi skulle snakke om forekomst, og da måtte vi ha en større gruppe som ikke hadde G93,3-diagnosen. Og så vektet vi. Og så er det sånn at ikke alle i denne målgruppen er like lett å nå med en spørreundersøkelse. Men fordi deltakerne rekrutterte via nettverk, så vektes de også basert på hvor store nettverk de oppga at de hadde. Sannsynligheten for å bli rekruttert avhenger av hvor mange man er i kontakt med. Så om man kjenner en annen som er syk, så er sannsynligheten for å bli vervet veldig lav. Men hvis man kjenner mange, så er sannsynligheten høy. Hvis vi får tak i en som bare kjenner en, så er det en veldig verdifull deltaker for oss, og vedkommende vil systemet vekte opp. Mens en som har store nettverk vil få svarene sine vektet ned, fordi sannsynligheten for å treffe en som dem er mye større. Vekting skjer på individnivå, men på gruppenivå så ble noen grupper da mer representert, altså vektet opp. I vektet utvalg så vil for eksempel ikke-medlemmene av ME-foreningene bli vektet opp til nær 40%, fordi mange av de som ikke var medlemmer av ME-foreningen hadde dårligere nettverk, kjente færre andre syke. Og kanskje ikke så rart, menn også ble vektet opp, for mennene som deltok hadde færre kontakter. Ikke fordi det var menn, altså ingen mann ble vektet opp fordi han var mann, men mann ble vektet opp når han hadde færre kontakter. Det er andre vektingsmuligheter i RDS, for eksempel responstiden i kovekin. Jeg skal gå over til å si noe kort om noen utvalgte resultater med erfaringer med tjenestene. Dette er den berømte Maslows-hammeren. Når verktøyet du har er en hammer, så skal også denne stakkars skruen gjøre sånn til en spiker. Det er sikkert et uttrykk dere har vært borte i før. Og det er særlig to tjenester som framstod som lite tilpasset ME-syke i de kvalitative intervjuene. Det var rehabiliteringstiltakene og arbeidsutprøving. Var de erfaringene vi fikk høre om i de kvalitative intervjuene representative for mange syke, tro? Vi har to hypoteser basert på positive og negative erfaringer fra de kvalitative intervjuene. Den første er at de ME-syke har hatt glede av det sosiale som de har opplevd tilknyttet disse tjenestene. Og det andre er at mange har opplevd seg syke i etterkant. Først se på rehabiliteringstjenestene. Her var spørsmålet: jeg hadde glede av det sosiale fellesskapet. Jeg ser at mange er enige, enten veldig enige eller litt enige. Nok så få er uenige at de hadde glede av det sosiale fellesskapet ved rehabiliteringsopphold. Så spør vi: jeg opplevde symptombedring på bakgrunn av rehabiliteringsoppholdet. Og her er jo bildet helt annerledes. 70% har jo da opplevd symptomforverring etter rehabilitering, og det kan jo neppe være intensjonen til rehabiliteringsoppholdet. Blått og oransje her viser forskjell på de som hadde diagnosen G93,3 og de som hadde andre diagnoser, og man ser at dette med symptomforverring er særlig da uttalt blant de som var G93,3, altså der er nesten 70% vel som har opplevd forverring. Over 50%, 55% kanskje sterk forverring i symptomer etter rehabilitering. Skal vi se litt på det sosiale og det medisinske tilknyttet arbeidsutprøving, AUP, litt rar, arbeidsutprøving. Glede av det sosiale, kanskje ikke like entusiastisk her, men flere hadde der igjen. De oransje er de med G93,3, de blå er de som har andre diagnoser. En del, opp mot 40% av de ME-syke, var helt enige at de hadde hatt glede av det. Eller skal jeg ikke blande ME-syke og G93,3, for det er premisset jeg har lagt her. Men her er det litt mer fordeling. Blant de som hadde G93,3, så var det 20% som var
svært uenige at det sosiale hadde kunnet gi dem noen glede under avhørsutprøvingen. Så spurte vi, jeg ble sykere av arbeidsutprøvingen, og der ser vi jo at svært mange, særlig de med G93,3, beskriver seg selv som sykere som følge av arbeidsutprøvingstreningen med veldig klare trender. Altså vi på godt over 90% som ble sykere, til dels mye sykere etter arbeidsutprøvingen. Siste, jeg følte meg mer klar for arbeidslivet etter arbeidsutprøvingen. Det ikke resultater som ser særlig bra ut. Og i den grad folk svært uenige, så må vi regne med at det henger sammen med at de har blitt mye dårligere av dette tiltaket. Nå skal jeg gå over til den siste boken min, og den handler om forekomst. Problemstillingen var også at prosjektet bygger på en antakelse om at de har en upresis diagnosepraksis for G93,3 i Norge. Vi har noen hypoteser som vi har laget på grunnlag av de kvalitative intervjuene. Det ene er at det ser ut som det tar veldig lang tid å få en diagnose, og det snakket jo Brage om i går også, at folk hadde hatt opp til 22 diagnoser før det ble referert til ham. Vi tror at det noen underdiagnostisering, fordi det krever en del ressurser av pasienten å få drevet gjennom gjennomføring av en god utredning. Flere fortalte de hadde gitt opp på veien. Så tror vi kanskje at, altså vi har hørt noen historier om at det skjer noen strategiske diagnostiseringer der ute, at man unngår denne G93,3-diagnosen fordi man skjønner at den gir stigma, fordi man skjønner at den er problematisk å ta med seg inn til nå. Og så er det jo da det vi igjen og igjen får vist at det er veldig ujevn, upresis og kanskje litt kunnskapssvak diagnosepraksis rundt om i landet. Dette var en av hovedgrunnen til at vi i spørreundersøkelsen søkte etter pasienter både med G93,3 og andre diagnoser som er lignet. Og så brukte vi altså The Paul Symptom Questionnaire og SF36 som diagnoseredskap for å anslå sannsynligheten for at våre deltakere, både de med og de uten G93,3, ville ha fått en G93,3-diagnose ved en klinisk undersøkelse utført av spesialister. For de som ikke har borte i The Paul Symptoms Questionnaire, det et omfattende og veldig mye brukt spørreskjema om MS-symptomer som ganske grundig validert. Den brukes da sammen med helsespørreskjema SF36 fra RAND, og så har denne Jason og hans team laget og utviklet noen algoritmer som på grunnlag av alle spørsmålene i det skulle jeg kalle spørreskjema DSQ, gir anslag for sannsynligheten for at pasienten har Fukuda, altså ME etter Fukuda, ME etter Kanada-kriteriene, ICC og IOM. Så vi brukte altså disse algoritmene som Leonard Jason og DePaul har utviklet for å anslå sannsynlighetene for at våre survey-deltakere vil ha fått en ME-diagnose ved klinisk utredning utført av ME-spesialister. Det finnes en tidligere studie på dette fra Norge, fra 2016. Da var det 64 pasienter som var henvist til ME-utredning. De fylte ut DSQ, SF36 og HALS. Så ble de klinisk undersøkt av to svært erfarne ME-spesialister. De tok omfattende blodprøver, de var psykologintervju og så videre. Den studien konkluderte med at sensitiviteten til The Paul Symptoms Questionnaire er høy. Det 98% sjanse for at den som testet positivt på DSQ faktisk også ville fått den diagnosen av spesialistklinisk undersøkelse. Spesifisiteten var moderat. 38% sjanse for at den som testet negativt ikke hadde sykdommen. Så der det litt mer upresist, men det var et litt lite utvalg, så kanskje upresist derfra. Så vi har tatt med oss disse sensitivitet- og spesifisitetsanslagene videre. Så hvordan scoret våre deltakere på The Paul Symptoms, eller The Paul sine algoritmer? Først skal vi se på Fukuda. 89% av forskningsdeltakerne scoret positivt for Fukuda. 72% scoret positivt for Kanada-kriteriene, 60% for ICC og 85% for IOM.
Men det kanskje Fukuda og Kanada-kriteriene vi mest interessert I her. Hvordan fordelte dette seg da på de som hadde G93,3-diagnose og de som hadde andre diagnoser? G93,3 orange, andre diagnoser grått. Og jeg tenker det vi ser helt umiddelbart, det at her det veldig lite forskjell. Det bare så vidt at de som har en G93,3-diagnose skårer oftere på de forskjellige diagnosekriteriesettene enn de som har andre diagnoser. Hva betyr dette? Den hovedimplikasjonen, da, preliminært må jeg si, det at alle disse som har skåret positivt for diagnosekriteriene, men ikke har en G93,3-diagnose, med en viss sannsynlighet underdiagnostisert, feildiagnostisert, ikke enda diagnostisert, men de der, og de møter kanadakriteriene. Så kan vi si at de som ikke skåret positivt på DePaul-algoritmene, men har en G93,3-diagnose, potensielt overdiagnostisert. Men det var jo, som vi så, det var jo forskjell på spesifisitet og sensitivitet her, så vi kan ikke regne med at akkurat alle de overdiagnostisert. Så det mye mer usikkerhet tilknyttet det. Hvis vi ser på Kanada-kriteriene, så var det 65% av de utmattelsessyke som var med I denne undersøkelsen, som hadde andre diagnoser som skåret positivt for Kanada-kriteriene. Så var det 26% av de som hadde G93,3 som skåret negativt, men la oss si kanskje 10% av dem var feildiagnostisert med den upresisheten vi har på negative, altså falske negative svar. Når vi ser på korrelasjonene mellom det å ha en G93,3-bivariat-korrelasjon, G93,3-diagnose og møte diagnosekriteriene, så den utrolig lav. Den bare signifikant for Kanada og IUM, og korrelasjonen forbløffende svak. Hvis vi ser på pasientidentitet I stedet, det var det vi snakket litt om da jeg så på konvergeringsplottene, så vil vi se at de som opplever at de har bare ME, altså ikke CFS, men opplever seg selv som bare ME-identifisert, oftere møter alle diagnosekriteriene enn ja, de som møter dem nest mest ofte de som kaller seg ME og CFS. De tredje mest ofte de som bare kaller seg CFS, og fjerde mest ofte det. Dette altså Fukuda-kriteriene. Hvis vi ser på Kanada-kriteriene, så den sammenhengen mellom hva pasienten opplever å ha selv, og I hvilken grad de møter Kanada-kriteriene enda sterkere. Litt mer usystematisk for de to siste som jeg ikke skal gå inn på. Da lager vi også regresjoner. Da. Jeg skal prøve å være litt rask på den, for jeg har så mye tid igjen. Men vi gjorde da en regresjon på hvem det som får G93,3 I Norge. Hva gjør at noen får den, og andre som da til synlatende møter Kanada-kriterien ikke får den. Så på alder og kjønn, yngre folk har litt større sannsynlighet for å få G93,3 enn eldre folk. Kjønn slo ikke ut. Kommer du med samme diagnosebilde til lege, så vi tenkte jo kanskje at da ville legen fortere gripe til ME-diagnosen enn om det var en mann. Det ser vi ingen tegn på her. Vi ser noe vi har antydet, nemlig at det krever en del ressurser av en person å få drevet igjennom en riktig utredning og få en riktig diagnose. Og det vi ser her, at sammenlignet med de som bare hadde grunnskole, så øker sannsynligheten for å få rett diagnose nok så sterkt med utdanningsnivået til den som syk. Så vi litt på tidligere sykdom, tidligere psykisk lidelse. Det skal jo være ekskluderingskriterier, I hvert fall ikke for Kuda-kriteriesettet. Har du hatt tidligere psykisk sykdom, så det mye lavere sannsynlighet for å få satt G93,3, mens veien lenger. Men så har du at Epstein-Barr veien åpenbart mye kortere. Vi så på IBS også litt fordi vi tenkte på comeback-studien. Der fant vi ingen statistisk signifikant sammenheng. Og hatt en rask start, altså rapid onset, ser ut til å fremme sannsynligheten for å
bli diagnostisert med GEN-93,3 når alt annet holdes konstant. Og så ser vi at varighet I utslag, altså jo lengre du har hatt den, jo større sannsynlighet det for å få satt diagnosen også stor variasjon. Og helt til slutt, Canada-kriteriene I henhold til The Paul Simpkins Questionnaire korrelerer ikke statistisk signifikant med hvem som har en GEN-93,3-diagnose I Norge. Altså symptombildet korrelerer ikke med hvem som får en GEN-93,3-diagnose I et utvalg av utmattelsessyke I Norge. Pasientidentitet derimot korrelerer sterkt. Pasienter som har fått med på at det bare ME som en passende sykdomsbetegnelse for dem, korrelerer altså både med hvorvidt de møter Canada-kriteriene og hvorvidt de har GEN-93,3-diagnosen. De foreløpige konklusjonene mine at RDS fungerte godt I denne gruppen. Vi nådde ekvilibrium etter bare 300-400 deltakere. Erfaringene fra de kvalitative intervjuene ble bekreftet I forhold til helt sentrale NAV- og helsetjenester som ikke ser ut til å være kostnadseffektive eller fungerer etter uttalt hensikt. Og de framstår også som skadelige for mange. Dataene våre indikerer at det kan finnes noe overdiagnostisering, men mest av alt underdiagnostisering med GEN-93,3. Dataene ikke presise nok til å si noe om størrelsen på særlig underdiagnostiseringen, men antyder at den kan være betydelig. Disse foreløpige resultatene styrker de fire hypotesene vi hadde om underdiagnostisering på grunn av sen, ressurskrevende, strategisk, kanskje upresis diagnospraksis. Og at pasientenes egen sykdomsidentitet framstår som en bedre indikasjon på Canada-kriteriene enn satt diagnose. Metodeimplikasjonen at registerdata på GEN-93,3 er upresist mål på forekomsten av ME I Norge. Helseimplikasjonen vil være at feil eller sen diagnose som vi ser ut til å ha dokumentert, hindrer riktig behandling og derigjennom forebygging av symptomforverring hos ME-pasienter. Og den siste og mest praktiske implikasjonen, ME-pasientene kunnskapsfulle og vet, kjenner sin kropp og forstår sine symptomer, og det kan lønne seg å lytte til pasienten. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Anne. Vi har et par spørsmål I chatteboksen, så om du har anledning til det, så tar vi gjerne deg. En relatert til arbeidsutprøvingen. Hvor stor andel hadde mulighet til å delta I rehabilitering etter arbeidsutprøving? Altså rekkefølge på arbeidsutprøving og rehabilitering. Og ja, nei, om rehabilitering førte til at noen kunne delta på arbeidsutprøving, det har vi ikke talt på. Nei. Og så DSQ, litt usikker på spørsmålet, men DSQ oversatt til norsk? Jeg tenker, hva betyr det? Det har vært en kjempediskusjon. Det var ting I den norske oversettelsen som vi syntes var problematisk, og det var et tema vi tok opp I referansegruppen til dette prosjektet, og et referansegruppemedlem, Eva Stormorken, gikk veldig grundig igjennom. Så snakket vi med Rikshospitalets ansvarlige, de som hadde stått for oversettelsen, som sterkt anbefalte oss å ikke endre mye. Så snakket vi med Lene Jason og forklarte utfordringene, og kom med til et kompromiss. Altså at vi, der det var åpenbare feil, altså det var tallfeil på et par steder, så ble det rettet, der det var vesentlige betydningsfeil som traff på avgjørende steder I algoritmene våre, rettet vi også. Altså for eksempel at soreness var oversatt til sårhet, mens det åpenbart var ment størrhet, ikke sant? Slike ting gjorde vi da endringer på etter å ha fått samtykke fra Lene Jason. Men jeg tror konklusjonen I hvert fall fra referansegruppen at det mulig vi skal ha en gjennomgang til. Jeg ser at det står I den artikkel jeg refererte til at dette et skjema som oversatt frem og tilbake av både medisiner og translatører, men det nok grunn til å gi den en ny runde. Det vi ikke hadde forutsett, men som viste seg å bli mye mer problematisk, det var at det vesentlig oversettelsesfeil I SF36.
Og det treffer I en av de skalene som mange av forskerne bruker, den som heter vitalitet. Det blir litt sånn teknisk, men spørsmål 9 I SF36, der A-spørsmålet full av pep, oversatt til full av tiltakslyst. Og det jo et paradoks I forhold til akkurat ME-gruppen, som jo omfatter mange mennesker som full av tiltakslyst, men mangler pep, ikke sant? De har et stort ønske vilje til å gjøre ting. Og det betyr at en del av premissene, for I hvert fall tre av disse diagnosealgoritmene, blir påvirket av at de ikke når tak for vitalitetsreduksjon I denne subskalaen på SF36. Men det har vi også etter diskusjonen med Lene Jason programmert om. Da. Men for alle som vil bruke SF36 norske oversettelse med ME-syke, så anbefaler vi å se... Ja, med særlig på I den grad, for det vil ekskludere pasienter fra I hvert fall tre av diagnosesettene dersom den feilen brukes I programmering. Det skriver vi inn I artiklene, så begge disse oversettelsesproblemene kommer til å skrive inn I artiklene, for her har vi jo gjort endringer, men vi har gjort det I samråd med LNGS. Jeg må jo si at da vi begynte å se på hvor sterke utslag vi fikk, så skrev vi jo til Jason og spurte om hvorvidt han og deres statistikere kunne regne over, og Carl bort på Depol har regnet over det vi har gjort. Så, og han har regnet over med disse nye spesifikasjonene, så vi føler jo på en måte at vi har gjort det vi kunne for å søke å kompensere for disse svakhetene, men nytt for oss at... Ja, men jeg tenker den der SF36 særlig liksom, kanskje ikke så viktig for andre pasientgrupper, men for ME-gruppen så det nok så vesentlig, det kommet katt. Angående Jasons fire algoritmer, hvordan kan en finne mer informasjon om det? De ligger på nett. Jeg vet ikke om... Nei, da... Ja, alle som har lyst kan sende, jeg skal sende link til de som interessert. Ja. Jeg tror du svarte på det, og I og med at studien pågående, men et spørsmål om resultatet publisert, men det kommer vel I fremtiden, regner jeg med. Ja, det en nesten ferdig artikkel, men dette to forskjellige artikler. Den ene på metodebruk og prevalens, eller forekomst, og den andre jo på brukererfaringer, og den kommer til å ha mye mer data om sykepårørendes erfaringer med tjenesten. Da. Ja. Og der vil jeg kombinere ting fra de kvalitative og de kvantitative, og hvis vi får registerdata, så kommer vel det også til å komme med. Men jeg tenker den første som kommer den på metode og forekomst. Så var det en liten presisering og spørsmål angående rehabilitering etter arbeidsutprøv. Spørsmålet var om hvor stor andel ble presentert I tallmaterial om erfaring og rehabilitering eller AUP. Omtrent halvparten hadde vært på rehabilitering, omtrent halvparten hadde vært på arbeidsutprøving. Ja, hvis takk det svaret, ja. Og så det et spørsmål, da kan jeg svare på, hvordan får vi tilgang til å se foredragene etter endt konferanse? Det vil bli delt og lagt ut, og det vil bli sendt mail om det når det klart. Og så vil det ligge ute I en månedstid. Og da det nærmere seg tid for å avslutte. Så jeg sier igjen tusen takk til deg, Anne. Og så vil jeg også benytte muligheten til å si tusen takk til deg, Agnete, og familien som har stått I bresjen for arrangementet. Alle andre som har bidratt, tusen takk. Takk til foredragsholdere og alle som har deltatt I konferansen. Vi har fått inn veldig mange gode spørsmål og veldig gode, relevante tema som diskutert. Så med da så det tid for å runde av. Takk for nå, og jeg ønsker alle en strålende dag. Ha det bra.